allerede sagt at hun vil ha flere barn. Slik vi vant til å se mamma-bloggeren Anna Rasmussen i tv-serien Bloggerne. Men som en del av Team Thomas i camp senkveld har hun byttet ut Sørlandsidyll med beinhard vinter på Gaustatoppen. Jeg synes det ser så fantastisk ut, men det er så sykt mye kaldere enn det ser ut. Anna har virkelig fått pushet grenser under innspillingen. Det var tøffere enn jeg trodde når jeg sa ja til å være med, altså. Men jeg har fått testet meg selv på veldig mange forskjellige måter, og vist mine sterke sider og mine svakeste sider. Spesielt savnet etter de hjemme har vært hardt for mammaen til Michelle. Jeg har aldri vært så lenge vekk fra ungene, spesielt ikke de to minste. Og det har vært skikkelig sånn ubehagelig å liksom vite at jeg gjør sånne ting samtidig som jeg ville vært hjemme og hjulpet til. Og, liksom, sånn. Og på et tidspunkt ble det rett og slett for mye for Anna. Natt til mandag så knakk jeg helt sammen. Da var den tøffeste og svakeste siden av meg som ble testet. Nei, det var skikkelig, skikkelig tøft, og det skjønte jeg. Sånn skikkelig og grein og styrte på. Men ved hjelp av en positiv lagleder så kom hun seg gjennom det. Ja, altså, Anna er jo utrolig mye tøffere enn enn meg. Når man skal... hun har overrasket meg veldig. Vanskelig værforhold til tross, Anna skal vise at hun kan mer enn å blogge. Jeg er ikke bare den pinglete mamma-bloggeren som jeg har hørt et par ganger på turen her. Så det er litt gøy å motbevise det.